Fuck politi, fuck dem da. Fuck politi, ja, fuck politi. De vet ikke hvem du er, men de fucker opp. Ok, nå skal vi begynne å rydde hele studio. Kult har levert masse telt og lounge-møbler og barbord og sånt som må monteres. Så, to dager til fest. Let's go! Denne her er du jævlig god. Denne her synes jeg faktisk ble så god ferdig. Vi skal da sette opp en teknoklubb her inne. Få på masse greier. Så skal vi spille noen låter for venner og bekjente. Og vise den nye låten vår som kommer snart. Blir klubb etter det. Så er det mye som skjer på Fornebu da. Vi skal jo riste ja. Hele... Det er jo... På hvert hjørne her. Tidenes faen meg... Event. Ja, gathering på Fornebu på fredag. Jeg vet ikke, jeg så på deg mens jeg gjorde det. Kan du redigere en litt flammer og sånn? Dette er barn. Dette er barn. Vi tror at dette er barn. Nå kommer den i 100 helvete nærlig. Sød! Fan, kult å ha proff og oppsett, ass! Flexibar. Ja, det er faen. Flexibar turbo. Sånn, Felix, driper den og har inn på noe. Takk. Der, ja. Åh, faen. I am concerned. Ikke stress, jeg støtter stigen dine. En gang for eksempel, når jeg trenger så god ord. Jeg støtter stigen nå. Oi, faen, det er bare. Hva faen? Det er en maskin. Vi lagde det nå, liksom. Ja, det var... Vi bare snekker her. Bare risten ut en gang. Du må. Bare gjør sånn. Sånn. Jobba! Jobba. Jeg er lov til festmålet. Hvem er det som skal bruke den her? Ja, du skal se. Det er veldig kult og rom, kult og godt. Moren din. Hvem er det som skal stå der? Moren. Nei, vi driver og leier noen venninner og søstre av det. En dag igjen i morgen. Lydprøver. Så fredag, sånn 6-7-tiden. Boom! Fest, alt er klart. Lukter godt på studio. Nyvasket. Det selv som er sikkert her. Alt er i orden. Det eneste som ikke på en måte er i orden, er at det antageligvis kommer til å bli for kult og for mange folk og alt sånt der. Men ledelsen er sånn for gangsterfest i hele orden. Hver kommune synes det er for gangsterfest. Sorry, man. Too much gangsters over here. Alt annet, det er helt i voksen. Det er min happy dance, fordi jeg er klar i morgen. Klar for i morgen. Fantastisk. Sånn. Hva tror du om denne skjeggen? Herregud. Det er jo noe sånn helt eget. Ja. Det er bare en teknikk jeg har laget. Jeg tror... Så, man kan ikke gå på skole for å lære dette her. Nei, det er farlig, altså. Det er dødsport. Nei, det er rart. Det er kult. Det er godkjent av selveste skyggen. Da må det være bra. Har du mye godsaker med nå? Massevis. Da tror jeg vi kan skrive noe på at vi har nok alkohol. Karflaske Bottega. Kasse med noe sprit, tror jeg. 10-12 kasse med ingefærøl. Og 100 kilo is. 100 kilo? Perfekt. Det er det eneste han har hørt deg filme meg i 3 dager, sterke kjøleskap. Jeg trodde du var produsent, ikke vaktmester, liksom.
jævla konsekvensløse lille drittunge. Det ser litt heavy ut, for den er ganske høy scene her, og 80 cm høy scene. Så det kommer, jeg er redd kanskje vi kommer litt nærmere tak, ass. Men bare, når kommer du ut da? Ja. Nei, da hadde vi plutselig 6 meter høye flammekastere da, 4 stykker. Jeg foreslo at vi skulle ikke ha det, men man hadde de små gassflammegreiene, så blir det sånn... Ja, 2-3 meter høye flammer, 6 meter spritflammekastere opp i taket, det er liksom ikke helt sånn... Ja, det er pyroteknikk.no, de må proffe, så de får stå for det hvis det blir brann. Så det blir jo en kul setup hvis vi får til alt det her da. Og litt røykmaskiner, og litt geiser, og litt pyro. Så er vi ganske greit på overkill. For en hjemmefest. Altså, det er kun én person til, utenom Nico, som hadde pullet opp dette i verden. Og det er Vin Diesel. Bare se på det her da. Det er faen ikke så privatfest det her, det ser ut som tidens event. Me pide poco, pero quiere todo. Como yo me voto, como yo no hay dos. Somos tú y yo, contra la pared. Yo me pongo en cuatro, él se pone en tres. Le gusta mi cara, mi cuerpo, mi estilo, mi flow. Si yo le bajo bien low. Escandalosa es la que trae show. Siempre esa talla, papi, pierde el control. Ok, det er Elliot. Dere har hørt musikken hans på YouTube-serien min. Han har stilt opp til å spille live, første act. Der begynner det å bli fullt masse feite biler, mye folk, så nå er vi straks klare til å putte ham på. Er du klar? Jeg er klar. Tusen takk for at jeg får opptre her. Det er veldig hyggelig. Elliot up next. Keiseren up next. Elliot up next. Ok. Det er veldig hyggelig å se at det er så mange her. Der er det bare en liten studiofest. Det er ingen regler her inne, bare utenfor hjernen. Og første act her i køen er Elliot. Så det er bare å passe en mikke til han og kose dere. Jeg har fått dilla på en syk uniform. Det er ingen andre her som har den på sånn. Det går i stil her med en klassefasong. Jeg bare gikk for å ta en drikk, så er det det trap house her. Masse folk, teknoklubb der inne, kø i barn. Nå begynner det å ligne på noe. Og klokka er bare sånn, jeg vet ikke, 9 eller noe. Det er jævla dog. Ok, det som skal skje er at Mathias og jeg skal dra den nye releasen vår, som kommer om 6 dager. Foran masse kjent folk, så jeg litt nervøs, men ja, det fordi jeg har lyst til å gjøre det proud. Det varmt. Ikke fireball. Hallo! Hører alle meg? Det vi skal gjøre nå, det er å vise en ny låt. Ja, den heter Varmt, så jeg håper dere er klar for å turne the fuck up med seriøret! Du er ikke fashionably late, du er bare fashionably loud. Du rock me number one, sørger for at jeg får mat. Du får ikke tak, null svar. Det sier toget mer ute enn vi lager låter. Vi sier toget mer i rute, og så tar vi over. Du spør meg hva vi er, venter på at varer kommer. Hun er 40 uker var, som en fotballdommer. Jeg kan ikke vite hvordan dette her skal gå. Men jeg kan foreslå at meg og mine tar et skål for å droppe alt av alt vi tenker på. Holder ikke tilbake med. For jeg ser at du har noen venner som er king på oss. At vi er en god match, det
Den er god, altså. Den er god. Jeg har samarbeid med Pepsi, så jeg kan ikke si noe. Det var jævlig god. Rambo, a.k.a. Folkpoliti. Ja, FTP, folkens. Kanskje Norges mest poppin' oppenkommende rapper om dagen. Han er real deal. Fra første låta hans, vi kjører Bentley. Så tenkte jeg sånn, den kiden her, han har noe ekstra. Og i kveld så har han giddet å pulle opp her og skal spille litt for oss. Så det varmer hjertet mitt. Get ready! Folkens, er dere klare for å synge oss? Please don't cry, vi skal nå til topp. Kommer ikke hjemme, hull i klærne lenger nå. Hva hadde skjedd om jeg var hvit, mamma? Ikke politisaker om jeg var hvit, mamma. Til og med skolen hadde gått fint, mamma. Derfor skriker vi fuck politi. Fuck dem, haha. Fuck politi, ja, fuck politi. De vet ikke hvem du er, men de fucker opp ditt liv. Hudfargen har tydeligvis mye å si. Bryr seg null om din family, null om din family. Fuck politi, ja, fuck politi. De vet ikke hvem du er, men de fucker opp ditt liv. Hudfargen har tydeligvis mye å si. Vi kjenner om din familie, vi lov din familie. Tusen hjertelig takk. Politiet begynte å bli lei nå, så det passet bra at kjøttene er ute. Festen går inne litt til, men det er på tide å kalle det en kveld. Kunne ikke vært mer vellykket. Jeg har koset meg så jævlig. Det var så bra lyd, det var så mye folk, det var så mye unge, det var så mye voksne, det var så mange gamle. Det var en så jævlig kul mix. Masse biler, ikke så mye MC. Driftebiler, uten skilt, skjønner du hva jeg mener? Det her var så fett. Og jeg tror kanskje alt egentlig har gått så smooth som det kunne ha gått. Så takk, håper vi ses på neste.